Scenen her og er klar. Solveig Sagen, du er i dag for å snakke om sine funn fra doktoravhandlinga, vanlig og uvanlig. Miljøarbeid hjemme med 14-18-åringer. Sagatun er i dag ansatt ved Institutt for sosiologi, sosial arbeid og velferdsfag ved Fakultetet for økonomi, og i dag ansatt ved Instituttet for sosiologi, sosial arbeid og velferdsfag. Ja. Fakultetet for økonomi og samfunnsfag ved Høgskolen i Agder. Det blir to ganger noe av det. Hennes undervisningsområder, forskningsområder og publikasjoner ligger innenfor områdene sosialt arbeid, barnevern, tverretatlig og tverrfaglig samarbeid og samspill mellom det offentlige og de frivillige. Hun har i tillegg lang erfaring fra kommunalt barnevernsarbeid. Solveig Sagatun vil i dag presentere funn fra sin doktorgradsstudie i forhold til hjelpetiltak i hjemmemiljøet blant gutter i alderen 14-18 år. Vitenskapelige studier i forhold til den type tiltak er etterlyst av mange, og kanskje kan Sagatun studie og presentasjon her i dag bidra til å gi oss mer kunnskap om den type tiltak har den virkning mange hevder at de har. Vær så god, Solveig Sagatun. Takk skal du ha. Ja, nå gjør vi et stort hopp fra USA til mindre forhold i Norge. Studien jeg har gjort er i en middelstor by i Norge. Og avhandlingen, den handler om gutter i alderen 14-18 år som får assistanse av miljøarbeidere i hverdagslivet. Og det som er spesielt for disse guttene, det er at barnevernet etter undersøkelse har vurdert deres problematikk knyttet til rus, kriminalitet, vold, skoleskulk i varierende grad på disse forskjellige ungdommene, som så alvorlig at de ville sette i gang et tiltak. Og i tråd med trenden i Norge for tida, så valgte de et hjemmebasert tiltak framfor institusjonsplassering. Hvorfor valgte jeg å arbeide med dette temaet? Utgangspunktet da jeg startet prosjektet, det var et ønske om å få innblikk i hva som foregikk. Jeg ønsket å få greie på noe om hvordan de involverte, altså både mottakerne av tiltaket, foreldrene og ungdommene, og de som utøvde tiltaket, miljøarbeiderne, opplevde å være i det mens det pågikk. Altså, jeg var ikke interessert i en etterundersøkelse, men jeg var interessert i å følge tiltakene mens de pågikk. Og det ble nevnt at jeg har bakgrunn fra mange års erfaring i kommunalt barnevernsarbeid. Jeg er jo sosionom og har jobbet i barnevernstjenesten i mange, mange år, også vært leder for en barnevernstjeneste. Og jeg hadde da sittet som saksbehandler og vært på kontoret, men jeg visste, og vi igangsatt tiltak, men visste veldig lite hvordan det opplevdes å være de som jobbet i feltet ute, og hvordan mottakene opplevde tiltakene. Og da ville jeg altså prøve å få tak i hva som foregikk i samspillet mellom miljøarbeiderne, henholdsvis til foreldrene og til ungdommene. Hvordan de går fram når de gir råd til foreldrene, og hvordan de går fram når de forholder seg direkte til ungdommene. Og så var jeg også nysgjerrig på å forstå noe mer av hva ungdommer som barnevernet definerer for å være i behov for hjelp, holder på med, og hva slags støtte de får i retning av noe mer vanlig og sosialt akseptert. Og så hadde jeg et annet ønske, og det var en gjennomtenkning av kunnskapsforståelser i hjemmebaserte barnevernstiltak. Jeg bare putter inn noen setninger nå som jeg har tenkt på etter at jeg har hørt på disse presentasjonene fra USA. Det har stadig vært nevnt evidensbasert forskning, evidensbasert praksis.
Jeg vet ikke om dere kjenner til at Bufdir, altså Barne-, Ungdoms- og familiedirektoratet, har et strateginotat om utvikling innenfor barnevernet. Og de opererte først med begrepet evidensbasert, og så skiftet de til kunnskapsbasert praksis og forskning. Og det pågår en stor diskusjon for tida om hva vi skal tenke og legge i begrepet evidens. Jeg kommer nettopp fra et forskningsnettverk i København med forskere fra USA, England, Belgia, Tyskland, Norden, hvor vi diskuterte evidensbegrepet. Og det er en del som ønsker å utvide det til en forståelse som omfatter dyp innsikt, dype og konkrete beskrivelser av case som beskriver erfaringer ut fra de involvertes opplevelser. Hvor man synliggjør kunnskapsgrunnlaget og synliggjør hva som foregår, sånn at praksisfeltet skal kunne kjenne seg igjen og vurdere om dette passer eller om noe av det er egnet i vår kontekst for den spesielle ungdommen vi jobber med. Jeg kaller ikke min forskning for evidensbasert, men det er en kunnskapsbasert forskning, for min hovedinteresse er å prøve å utforske og forstå det kunnskapsgrunnlaget som ligger til grunn i ulike hjemmebaserte tiltak. Og i den siste stortingsmeldingen om barne- og ungdomsvernet, som noen av dere kjenner til sikkert, stortingsmelding nummer 4, så omtales miljøarbeid i hjemmet som et av tiltakene for å hjelpe ungdom eller barn og deres foreldre til å utnytte og utvikle egne ressurser, slik at de på en bedre måte kan takle hverdagslivet sitt. Og i den samme stortingsmeldingen så omtales et annet tiltak atskillig mer omfattende. Og det er multisystemisk terapi, MST, som jeg regner med at folk kjenner til. Folk nikker på det. Og dette tiltaket beskrives i den samme stortingsmeldingen som en familiebasert metode som bygger på familiebevaring og myndiggjøring av foreldrene. Denne metoden er veldig utførlig beskrevet i mye litteratur og i artikler. Og den er hentet fra USA. Og det er Hengler som særlig er en viktig fagperson i utviklingen av dette tiltaket. Og i Norge så har departementet etablert Atferdssenteret AS ved Universitetet i Oslo, som har ansvar for å implementere MST og Parent Management Training, og de har også ansvaret for å forske på disse programmene. Så vi kan godt si at med den sterke satsingen på MST-programmet, ja, jeg vet ikke om dere kjenner til at det er satt i gang. Det begynte mens vi hadde fylkesbarnevernet. Nå er det jo regioner. Men det startet altså i den gang i 16 av 19 fylker i Norge. Vi kan godt si at gjennom etablering av dette atferdssenteret så har departementet valgt en forståelse av tiltak og kunnskapsgrunnlaget for det, og de har valgt en forståelse av forskning på disse tiltakene som lett kan bli oppfattet som en rådende faglig forståelse for hva slags hjelp ungdom trenger og hva slags forskning vi ønsker. Riktig nok så har Bufdir, som jeg sa innledningsvis, kalt det kunnskapsbaserte tiltak og forskning, så kanskje vi kan tenke at det ligger bak der en utvidet forståelse i forhold til det som Atferdssenteret viser fram. Miljøarbeid i hjemmet, som jeg har undersøkt, har ikke detaljerte beskrivelser av framgangsmåter, slik det er i MST. I disse tiltakene så går
miljøarbeiderne inn og forhandler med familien og den unge om hva slags hjelp familien trenger. Og finner sin arbeidsform i samarbeid med den unge og familien. I MST, som bygger på prinsipper om familiebevaring og myndiggjøring av foreldrene, så tas det utgangspunkt i en generell kunnskap om hva slags oppdragelse som er bra på tvers av kulturelle kontekster. Så blir det lite tydelig hva innhold i omsorg spesifisert på barnets alder handler om. Stort sett så dreier det seg om at den myndige forelderen er den beste oppdragelsesstilen. Slike klassifikasjonssystemer av oppdragelsesstiler, som dere sikkert kjenner til, som henholdsvis myndig, autoritær, tillatende og forsømmende, har det til felles at de forutsetter at foreldrene, som i praksis blant barnevernforeldre, stort sett gjelder mødre, bruker hovedsakelig én oppdragelsesstil uavhengig av situasjon. Altså at de gjør det samme hele tiden. At de for eksempel enten bruker direkte makt, trusler om å trekke tilbake kjærlighet, eller forklaringer og overtalelser uavhengig av hva som skjer i samspillet mellom foreldre og ungdom. Disse karakteriseringen av oppdragelsesstiler har vært møtt med mye kritikk. Vinn og Veit har skrevet en hel bok om ungdom og utvikling og oppdragelse. Og de retter en kritikk mot disse klassifikasjonssystemene som har sitt utspring i tradisjonell utviklingspsykologi. Og det de særlig trekker fram som et punkt er denne karakteriseringens opptatthet av å forklare avvik hos ungdom som rotfestet i foreldrenes oppdragelse. Når ungdom avviker fra det vanlige måter å være på, så blir det lett et uttrykk for foreldrenes mislykkethet. Som et resultat så blir ansvar og virksomhet tatt fra ungdommene selv og plassert på foreldrenes skuldre. Og denne forståelsesmåten av disse oppdragelsesstilene, det rettferdiggjør en betydelig profesjonell involvering bygd rundt overvåking og kontroll av unge mennesker og deres familier. Og dette ser vi i programmer som skal styrke og gjenvinne foreldrenes ansvar og kontroll over ungdommene gjennom veiledning, som for eksempel vi ser i multisystemisk terapi, MST, sier jeg videre. Foreldrene må ta makten tilbake, ta ansvar for å utøve disiplin, uttaler Terje Ogden, som er leder for Atferdssenteret. Og det uttalte han på en atferdskonferanse i 2002. Sikkert mye vel og bra med det, men det som kanskje er hovedkritikken, som jeg stiller spørsmål ved, det er at i en slik kontekst, så blir det veldig lett utydelig hva innhold i omsorg er utover en myndig oppdragelse. Det underkommuniseres, synes jeg også hvilken aktiv innflytelse ungdom har på sin egen oppdragelse. MST-terapeutene skal ikke forholde seg direkte til ungdommene. Ungdommene skal påvirkes gjennom påvirkning av systemene rundt ungdommen, familien og skole for eksempel. Og foreldrene, og også den utvidede familien, blir sett som ressurser, mens barn og ungdom blir sett på som noen som skal forandres. Foreldrene blir faktorer for barns og ungdoms utvikling. De skal støttes til å være forandringsagenter.
Og dette blir veldig lett en objektivering av unge mennesker. De ses på som passive mottakere som utsettes for påvirkning. Og slik kan en stå i fare for å ikke se ungdommene som mennesker som prøver å få til noe, for ikke å se dem som sosiale aktører i eget liv. Konsekvensen av slik tenkning kan bli at unge mennesker får lite hjelp til å forstå hva de skal bli til når de i overgangen til voksenlivet. Og noe av det som betegnes som en retning for utviklingsprosjektet for unge mennesker, er at de skal etter hvert få erfaringer med å inngå i gjensidige relasjoner til andre. Og det interessante med miljøarbeidet hjemme, det er at miljøarbeiderne, de inngår i relasjoner både til foreldrene og til ungdommene. Så jeg var altså interessert i å utforske alle de involverte som aktører. Foreldrene, miljøarbeiderne og ungdommene. De unge ses på som aktører i de sosiale landskapene de beveger seg i. Og en viktig side ved en slik forståelse, det er at de unge selv øver innflytelse på den omsorgen de får, og ikke er passive mottakere av påvirkninger. I den store satsingen som vi har for tiden på hjemmebaserte tiltak, hvis vi leser litteraturen om det og de offentlige dokumentene, så blir det, synes jeg, også veldig utydelig hvordan det er å jobbe hjemme hos familiene. Og i offentlige dokumenter og litteraturen ellers, så er det veldig liten forskjell på tiltak hjemme og tiltak på institusjon. Og jeg spør, når konteksten er et hjem, et familieliv, hvordan kan miljøarbeid utformes da i ulike situasjoner? Kan en miljøarbeider som jobber hjemme hos familien gjøre omtrent det samme som man gjør på institusjon? Når barnevernstiltak flytter inn i familiene til folk og i nærmiljøet til ungdommene, hvilke ideer om omsorg for ungdom forfølges da? En miljøarbeider har autoritet som offentlig ansatt. Kan en miljøarbeider si til en mor, gjør som meg? Hva blir en mor når hun gjør som miljøarbeideren gjør? Og i stortingsmeldingene og i litteraturen som detaljert beskriver framgangsmåter i MST, og i litteraturen ellers om hjemmetiltak, så spesifiseres det ikke på kjønn hos foreldre og ungdom. Det er stort sett kjønnsnøytrale begreper som foreldre, barn, ungdom som anvendes. Statistikken fra 2003 viser at i aldersgruppen 14-18 år som er i kontakt med barnevernet, så er det 61% gutter og 39% jenter. Og det omfatter altså også barn som bor på institusjon. Men hvis vi ser på de barna som har tiltak i barnevernet og bor hjemme hos foreldrene, så bor 29% hos mødrene og kun 5% hos fedrene. Og av denne statistikken så kan vi slutte at i barnevernet så er det stort sett alenemødre med gutter som er mottakere av hjelpetiltak i barnevernet. Og det er i stor grad mødre som strever med eldre gutter. Og for eksempel så kan den indirekte forståelsen av at den myndige forelderen er den beste foreldrestilen føre til en oppfatning om at mødre ikke er gode nok foreldre for vanskelige sønner. Så jeg ble etter hvert veldig nysgjerrig på hvilken betydning kjønn får i miljøarbeiderens samspill med henholdsvis mødre og fedre. Og i relasjonen mødre-fedre
og unge gutter, og også hvilken betydning kjønn får i guttenes egne utviklingsprosjekter. Derfor la jeg opp intervjuene på en måte som ga anledning til å utforske hvilken betydning kjønn får. Bitte litt om metoden for datainnsamlingen. Den er basert på kvalitative intervjuer med guttene som miljøarbeidet var rettet mot, og med foreldrene og miljøarbeidene deres. Og intervjuene ble gjort mens tiltaket pågikk. I alt 64 intervjuer, fordelt på 2 intervjurunder med 1 års mellomrom. Og bakgrunnen for å intervjue alle 2 ganger, det var et ønske om å utforske samspillsprosesser over noe tid. Og det var barnevernstjenesten som ble spurt om å plukke ut miljøarbeidere, ut fra en anvisning om at jeg ønsket ungdommer, helst av begge kjønn, som bodde hjemme hos foreldrene. Det jeg fikk var 8 gutter, 6 bodde hos mødrene, 2 hos fedrene. Ingen bodde med begge biologiske foreldre. Jeg har også intervjuet en del av medforeldrene, som er den begrepet jeg bruker om den forelderen som ungdommen ikke bor hos. Og for å få innsikt i samspillet, for det var samspillet jeg ville analysere, så var jeg interessert i å høre om hendelser knyttet til guttenes hverdagsliv i hjemmet. Hendelser relatert til skole, arbeid, til fritidsaktiviteter og til jevnaldrende. Og jeg tok utgangspunkt i livsformintervjuet. Er det noen av dere som har hørt om det? Ja, jeg bruker ikke tid på å forklare hva det er nå, for det er jo ikke det jeg skal snakke om, men det er en metode som også er veldig egnet til kart, når man har kartleggingsperiode i barnevernet, for eksempel. Men jeg kaller det et idégrundlag for å få tak i konkrete hendelser og informantenes tanker om hendelsen. Og det er også et hjelpemiddel til å se alle informantene som handlende. Og jeg brukte den intervjumåten i forhold til alle typer informanter. Og det det gir åpner for, det er at du sitter igjen med et datamateriale hvor du kan se hvem som inngår i handlingene, hva som gjøres av hvem og når, og hvor handlingene skjer, og du får innblikk i det som vanligvis skjer og det uvanlige. Fordi hensikten var å forstå hvordan miljøarbeidere og unge mennesker konstruerer seg selv i pågående samspill med sine omgivelser, så lener jeg meg til sosial konstruksjonisme som metateoretisk kunnskapskilde. Inspirert av denne tilnærmingen så utforskes både voksne og unge mennesker som noen som handler, ønsker, vil noe, opplever og skaper mening som sosiale deltakere i sin konkrete verden. Og denne tilnærmingen den ansporer til å anerkjenne den erfaringsbaserte kunnskapen til alle de involverte som avgjørende kilde til informasjon. Og til grunn for valget et sånt teoretisk ståsted, og jeg skal si litt mer også om noen andre perspektiver som står nevnt her, så ligger det en forståelse av sosialt arbeid. Og hvis dere hører hvordan jeg beskriver det, så regner jeg med at det er flere sosialarbeidere her som er enige i en sånn forståelse. Altså, jeg forstår sosialt arbeid og barnevernarbeid som komplisert, relasjonelt og kontekstuelt, på linje med all annen menneskelig samhandling. Så kan vi si at en sentral side ved det kontekstuelle, det er hvilken betydning kjønn får. En sentral side ved det kontekstuelle i disse tiltakene, det er at det er hjemme og nærmiljøet som er konteksten for tiltaket.
Og det relasjonelle og kompliserte har jeg prøvd å ivareta ved å gi stemme til alle som inngår i samspillet. Selvfølgelig hadde det vært mye, mye enklere gjort en undersøkelse hvor jeg for eksempel bare snakket med miljøarbeiderne. Ikke minst når de forteller om den samme hverdagen, og du skal se disse fortellingene i lys av hverandre, så blir det komplisert, men du får tak i det relasjonelle. Og sosialt arbeid er sånn det er. Det er komplisert, det er relasjonelt, og det er kontekstuelt. For eksempel er det ikke gitt at vi bare kan ta en metode fra USA og plante den inn hvor som helst i Norge og si at dette fungerer her. Vi må ta hensyn til den konteksten vi befinner oss i. Og sosialt arbeid da, som denne undersøkelsen plasserer seg innenfor, den drar veksler på mange kunnskapskilder. Jeg henter mest inspirasjon fra kulturpsykologisk kunnskap. Og innenfor den tradisjonelle utviklingspsykologien så betraktes utvikling som klart identifiserbare universelle prosesser som alle mennesker gjennomgår. Og Sveder har et bilde på det. Og han kaller det som om det er en liten motor som driver utviklingen framover etter en oppskrift. Og han sier at det er et uttrykk for en tenkning om universelle utviklingsforløp. Innenfor nyere kulturpsykologisk forskning så er individ og kulturell kontekst som en uløselig enhet i forgrunnen. Og de sier at sosiale kategorier som kjønn, alder, klasse, etnisk tilhørighet osv. ikke er noe påklistret og utenforliggende til det som egentlig er meg. Det er på en måte de meningsredskapene som vi alle bruker til sånn at vi kan forstå andre og bli forstått av andre, og også for at vi skal kunne forstå og kjenne de ulike sidene ved oss selv. Så kan vi si at gjennom samspill med andre så formidles relevante trekk ved felleskulturen. Og barn og unge, de blir etter hvert gjort til kompetente aktører i de sosiale landskapene de beveger seg i. Og et viktig aspekt med dette, det er jo da at de unge selv påvirker og har stor innflytelse på sine omgivelser. Og de er aktive medskapere av seg selv. De er ikke bare passive mottakere av påvirkning, de er dypt engasjerte i samhandling med andre. Og sånn gjør de seg større. Å ha et utviklingsblikk på de unge, at de gjør seg større. Og det gjør det mulig å forstå og se hvordan de tar hånd om selv overgangen til voksenlivet. I barnevernet og i mange andre hjelpetjenester så betegner vi ofte ungdom som atferdsvanskelige. Og når vi gjør det så kan det veldig lett overskygge at unge mennesker som ikke alltid beveger seg i tråd med det vanlige og sosialt aksepterte, også vil noe langs den vanlige utviklingsveien. Ved å kategorisere de som atferdsvanskelige, så står vi i fare for å se på ungdommen som en som er på tvers i alt han gjør. Jeg har prøvd i analysen av mitt datamateriale å ha et blikk for å oppdage at de unge har, at det er noe annet hos de også enn et jag etter å sette seg på tverke i forhold til krav og forventninger fra voksensamfunnet. Guttene i mitt utvalg, de vet veldig godt når de er på ville veier.
Og som gutter flest så har de drømmer for framtida si. Jeg har spurt de konkret om det. Hva ønsker de for framtida? Og det de gjør, det er jo at de har som mål, det de sier at de ønsker seg, det er at de ønsker seg jobb. Så ønsker de seg leilighet, og så ønsker de seg dame, og så ønsker de seg tøff bil. Som alle andre gutter flest. Men det de ikke snakker om, disse guttene, det er egne barn. Jeg vil tro at jeg hadde intervjuet jenter i den alderen, opp til 18 år, så hadde de kanskje nevnt barn. Men mange av guttene er likevel veldig opptatt av barn-foreldrerelasjonen. For de er veldig opptatt av hvordan det må være å ha dem selv som sønner. For eksempel så sier Inge hvor kjipt det må være for mora og faren hans å besøke han i fengselet. Og i løpet av intervjuene så sier han også at å skuffe dem er det verste. La oss se litt på omsorg som utviklingsstøtte. Hvis vi tenker om utvikling som at det handler om å tilegne seg ferdigheter og forståelser som kreves for å fungere innenfor det samfunnet de lever i, så blir fremtidsaspektet ved omsorg for barn og unge veldig viktig kjennetegn. Omsorgen utformes slik at barna og de unge etter hvert kan overta mer og mer selv, og at de blir i stand til å ta vare på seg selv. Og det som peker framover for omsorgen, det kaller Agnes Andenes, eller det omtaler hun som utviklingsstøttende virksomhet. Og gjennom utviklingsstøtte så settes de unge gradvis i stand til å innfri mer allmenne sosiale krav og forventninger. Og så er poenget for den voksne at de ut fra sin kompetanse om ungdommene og om de konkrete situasjonene den unge står i, kan peke ut retningen for denne bestemte ungdommen. Den voksne må se hvor akkurat den ungdommen er på vei, og hvordan akkurat denne ungdommen kan bevege seg framover. Og da forstår vi også at når den voksne skal peke ut sporet, så ligger det i det en form for kulturell korreksjon. Det er noe som inngår i utviklingsstøttene. Så kan vi godt si at når ungdommer har uvanlige overganger til voksenlivet, så er det rimelig å følge mer med enn det vi gjør i forhold til vanlige ungdommer. Og dermed så blir arbeidspreget ved omsorgen så mye, mye større. Tenk på hvor opptatt vi er i barnevernet av samspill mellom voksne og barn, og er veldig opptatt av det psykologiske, men hvor lite vi er opptatt av å se på omsorg som noe mer enn følelser og samspill. Omsorg er en kjempejobb, ikke minst for disse vanskelige ungdommene. Og særlig er det det når forelderen er alene, og i tillegg selvfølgelig har et forsørgeransvar og en jobb å skjøtte. Og derfor kan vi også si at det er rimelig at det kommer noen flere voksne inn for å hjelpe til i arbeidet med de vanskelige ungdommene. Og så til utviklingsstøtte som stillasbyggingsprosess. Det er en tilnærmingsmåte som hjelper oss til å oppdage guttene som aktører. Og jeg har hentet inspirasjon fra en artikkel av Wood med flere, som omhandler det sosiale samspillet mellom barn og voksne, som utviklingen formes innenfor. Og de bruker bare et metaforisk begrep, kan vi kalle det, når de kaller det process og scaffolding. Og det brukes til å illustrere hvordan en med mer erfaring eller med mer kunnskap kan hjelpe en med mindre. Og det understrekes da at veilederen, altså den som har mer erfaring, har mer kunnskap, må ha oppmerksomheten rettet mot den oppgaven
den konkrete veiledede har foran seg, og hvordan den kan løses. Og så samtidig så må han jo ha oppmerksomheten rettet mot denne spesielle, la oss si, det gjelder en ungdom, kompetanse eller kunnskap eller evne selv til å løse oppgaven. Akkurat på dette punktet i oppgavemestringen. Så altså en passende støtte er da avhengig både av oppgaven, det konkrete problemet i situasjonen og den veiledede kompetanse akkurat i møte med dette punktet. Og denne måten å tenke om utviklingsstøtte på, det står i kontrast til framgangsmåter som beskrives, som kan anvendes i forhold til alle ungdommer, uavhengig av kontekst, som for eksempel i MST. Scaffolding, process of scaffolding, er en hjelp til å få øye på innhold i utviklingsstøtte, hva som foregår. Miljøarbeiderne i mitt utvalg, de har generell kunnskap om de situasjonene ungdommene står i utenfor hjemmet. Blant jevnaldrende og på skole, og det er en type kompetanse som de skaffer seg fordi de samtidig er miljøarbeidere til flere ungdommer i samme kommune. Og gjennom møter med skole- og hjelpetjenester så får de et kontaktnett og en god oversikt. Men fordi de følger ungdommene så tett, så får de også godt innblikk i de gjengmiljøene som ungdommene vandrer i. Og de kjenner til omfang av kriminalitet og vold. Og det særlig det siste er særlig en kompetanse som foreldrene mangler. Og i tillegg til denne generelle kunnskapen så får de også gjennom nær kontakt med den spesielle ungdommen og foreldrene også god oversikt og kunnskap om hva ungdommene mestrer i ulike situasjoner gjennom hverdagslivet. Så vi kan si at disse elementene, det er ikke en klar framgangsmåte, men det er noen elementer som hjelper oss til å få øye på innhold i omsorg når en med mindre erfaring gir støtte til en, eller en med mer erfaring gir støtte til en med mindre. Jeg skal ta noe ifra datamaterialet mitt, men på grunn av tida så får jeg ikke fram variasjoner i måter å utøve utviklingsstøtte på. Det er jo styrken med kvalitative intervjuer og kvalitativ forskning, at vi kan peke på motsetninger og kontraster og variasjoner, at ikke vi er så interessert i mønstre. For det er gjerne ulike måter å handle på som kan gi oss input til og se hvordan ulike handlingsmåter kan fungere i ulike situasjoner. Men jeg tar mest ifra Jens, som var 17 år da jeg intervjuet han første gangen. Han hadde vært på institusjon fra han var 13 til han var 15-16 for rusbehandling, og avsluttet det mer eller mindre ferdig behandlet, for å si det sånn, og da han kom tilbake så var han på rask vei inn i det samme miljøet. Og barnevernet satte i gang miljøarbeid som tiltak for han. Det er flere av barna jeg har, eller ungdom jeg har intervjuet, som har vært på institusjon. Noen har vært på barnevernsinstitusjon som barn. Noen har vært på krise og utredning. Men et kritisk punkt i starten. Ja, jeg må bare også si at her er det særlig miljøarbeidernes fortellinger som er grunnlaget for analysene, men litt fra ungdommene også. Og et kritisk punkt i starten av samspillet mellom miljøarbeiderne og de unge guttene, det synes å være om miljøarbeiderne har fokus og har oppmerksomheten mot guttenes interesser og mot deres egne tanker om hvordan livet er og skal se fremover, se ut i de nærmeste dagene fremover og på sikt. Når jeg snakker med miljøarbeideren til Jens, så viser han til at Jens har
klare ønsker langt en sosialt akseptert utviklingsvei. Hva det første han hadde begynt å prate om det var, at han ønsket seg jobb, og han ville fryktelig gjerne få jobberfaring, og så ville han inn i det militære, og så ville han prøve å få seg utdanning gjennom det militære. Og så ønsket han å få noen venner, for når han kom tilbake til byen, så var ingenting som det var da han hadde forlatt det. Enten var kompisene døde, eller de var plassert bort fra byen, og han viklet seg fort inn i noen nye gjengmiljøer, men han hadde ingen nære relasjoner. Og så ønsket han å holde på med noen utfordrende aktiviteter. Og miljøarbeiderens måte å styrke guttens interesse for å få en jobb, det var jo å gjøre det mulig for han i det hele tatt å komme seg i en jobb og bli værende over tid. Og fysiske aktiviteter prøvde han å gå vei. Når det var snakk om det, så prøvde han å finne ut av om han hadde vært borte noe tidligere, om han hadde noen interesser i det hele tatt. Og det som var tilfellet med denne gutten var at han hadde vært borte i klatring på institusjonen. Og det han gjør også, det er å gå inn i aktiviteten sammen med gutten. De gjør det samme. Og så formidler han gjennom det at han også selv har glede av å holde på med det. Og hans tanke om det, det er at hvis han selv viser interesse og glede, så håper han at den engasjementen og den gleden skal også bli større hos gutten. Og så håper han også at ved å bruke aktiviteter, så vil han kunne introdusere han for andre kamerater, som han kaller for streite jevnaldrende. Forenkle oppgaven, det innebærer at miljøarbeideren legger til rette for at guttene skal få en mulighet til noen nye erfaringer, med at de mestrer de utviklingsoppgavene de har foran seg i mange ulike livsområder, som har betydning for guttene selv. Og så felles for alle miljøarbeiderne er da at de fyller ut med noe som de oppfatter at ikke gutten kan klare på egen hånd, eller som ikke familien heller kan klare. Og Jens, han hadde jo avbrutt skolegang, han hadde ikke ungdomsskoleeksamen, han hadde ikke kompetanse. Faren sa han hadde ikke noe nettverk. Denne gutten var en av de to som bodde hos faren sin. Flyttet til faren etter han kom tilbake fra institusjon, før han bodde hos mora. Og faren sa i intervjuet at jeg bruker miljøarbeideren for alt det han har vært. Det nettverket han har etablert er gull verdt. Jeg ville aldri ha kunnet funnet fram til noen som ville ta Jens inn i jobb. Miljøarbeideren har et nettverk også av arbeidsgivere som er villige til å gjøre en innsats for disse ungdommene i samarbeid med arbeidskontoret, som da dekker lønn som arbeidstrening. Og uten kvalifikasjoner hadde ikke Jens hatt noen mulighet på egen hånd, så han skaffer til veie en jobb og gjør det dermed mulig for han å få en erfaring, og slik rydder han unna hindringer. Og han lar heller ikke forsoving, som gutten jo har gjentatte ganger, bli en hindring. I starten så henter han ham, kjører han til jobben, og han har mange samtaler med ham om å komme seg tidsnok på jobb. Og han sier, jeg gjør alt dette for å hjelpe han over en kneik, sånn at han kan bli i jobben så lenge at han får erfaring med å mestre den. Det kommer en situasjon hvor Jens stjeler fra seifen på jobben. Han kommer over seifen som står åpen, og han stjeler en svær sum, en 40-50 000. Og selv sier gutten at det kunne være hvem som helst, for det er bare jævler som jobber her ute, sa han. Så hvordan de kunne skjønne at det var meg som har gjort det, det hadde han problem med. Men det skjønner arbeidsgiveren og miljøarbeideren fort. Grunnen til at Jens stjeler, sier han, det er at han har en narkogjeld, og han blir trua, og han blir forfulgt av en gjeng som kretser rundt huset hans når han er alene hjemme.
Så plutselig så griper han sjansen og får betalt pengene tilbake. Miljøarbeideren kjenner nettverket. Han klarer kjapt å oppspore pengene før det mesteparten har forsvunnet. Noe var forsvunnet, og pengene blir tilbakebetalt arbeidsgiveren. Så denne gutten er godt kjent av politiet, og han har en egen person i forebyggingspolitiet. Miljøarbeideren i forebyggingspolitiet blir enige om det beste er å få den gutten på sporet så kjapt som mulig. Og etter noen få uker så har han fått han inn i en ny jobb. Der klarer han å ta seg inn igjen og møter opp punktlig. Og han tar truckførersertifikat og er veldig stolt over det selv. Dette er en lang periode jeg snakker om nå. Så til sammen så klarer Jens å skaffe seg et års jobberfaring, og han kommer seg inn i militæret ved hjelp av forbundspolitiet. Og når jeg møter han andre gang, så har han vært 3 måneder i militæret, mens kameraten hans blir kastet på hodet ut igjen, som han sier. Han har gjort en avtale med miljøarbeideren at han også kan forholde seg til hans ledere i det militæret, og fortelle dem, ta litt ekstra vare på gutten, han reagerer sånn og sånn i spesielle situasjoner. Understøtte retningen. For å holde oppe interessen for at guttene skal bevege seg i retning av voksensamfunnets krav og forventninger, så sørger miljøarbeiderne for at guttene får noen positive tilbakemeldinger fra arbeidsgiveren, i dette tilfellet, sånn at de tør å ta sjansen på nye steg. Og han snakker mye med begge arbeidsgiverne, og han anbefaler det å bruke litt tid på ham, men gi ham mer krevende arbeidsoppgaver etter hvert. Og Jens han uttrykker i det første intervjuet veldig tydelig selv til meg at han vil ha et års jobberfaring og så inn i militæret. Og så vil han møte presis, sånn at arbeidsgiveren blir fornøyd med ham. Og etterpå, når jeg møter han andre gang, så sier han jo at det var mange opp- og nedturer, så forteller han så stolt av at arbeidsgiveren ga han en god attest. Det var den første hvor han stjal. Og på denne attesten så sto det at på tross av alt det jeg gjorde, så gjorde jeg en bra jobb. Det sto at 98% av det jeg gjorde var bra, det var 2% som ødela, og det var at jeg stjal og at jeg noen ganger kom for sent. Så han kommer altså etter hvert inn i noen gode sirkler på å mestre noe som han vil selv. Og støttet av positive tilbakemeldinger, så kommer han i kontakt med den iboende belønningen som ligger i å greie oppgaven. Og han gjør til sitt eget den kulturelle forståelsen om å være ansvarlig arbeidstaker. Møte presis og gjøre en jobb som arbeidsgiveren er fornøyd med. Selv om Jens ruser seg mindre, så sier miljøarbeideren at det fortsatt er et gap mellom det som forventes av han og der han er nå. Og han bruker et eksempel. Han sier at for eksempel så mangler det noe hos Jens når han stiller opp kanonfull i gågata. Og så sier han også at jeg introduserer ham for streite venner, og det gjør jeg helt bevisst. Og jeg bruker det også som kontroll, fordi at det blir innmari flaut for Jens å møte disse streite kameratene kanonfull. Så han sier han bruker det altså som en kontrollmekanisme. Mange av guttene har store problemer med aggresjon og vold. En annen miljøarbeider til Jens, han går sammen med gutten på noen av møteplassene hans med jevnaldrende, hvor vold og aggresjon oppstår. Og så forsøker han å ledsage ham gjennom kritiske punkter og kritiske konkrete situasjoner hvor gutten vanligvis tyr til vold. Og han snakker med ham på forhånd om en annen måte å opptre på som gutten kan velge selv. Og gjennom å snakke med ham, så synliggjøres volden,
og gjennom å peke på alternative handlingsmåter, så ansvarliggjør han Christian for volden, fordi han peker på alternative valg han har. Og så gir han ham hele tiden positive tilbakemeldinger når han velger en annen strategi enn han før har gjort. Og i Alternativ til vold så har de gjort erfaringer med å etablere relasjoner til ungdommer med volds- og aggresjonshandlinger, og det er akkurat disse poengene de vektlegger. Det er å gå sammen med dem og ledsage dem inn, og det er å snakke om det, synliggjøre det og ansvarliggjøre det. Modeling. Jens, tilbake til han. Han fremstår som en av de mest ensomme guttene i utvalget, som jeg nevnte i stad. Og miljøarbeiderne er opptatt av å trekke han inn i relasjoner, så han kan etablere vennskapsrelasjoner til andre. Men han gjør det mest ved selv å inngå i en vennskapslignende situasjon. Og han sier at det er ikke først og fremst aktivitetene vi gjør, men det er den nærheten vi får oss imellom som er det viktige. Og så snakker han mye om vennskap, og han reflekterer med Jens over hva han selv har å bidra med i ulike situasjoner. Og Jens, han omtaler også miljøarbeidet i vennskapslignende relasjon. Han sier at han har aldri hatt en så god venn noen gang. Men så føyer han til: han er den beste vennen jeg har fordi han har taushetsplikt. Så på en måte så forstår han at han er annerledes. Men han sier at han ikke går rundt og tenker på hele tiden at han er en betalt venn, for det går ikke an å omgi seg bare med betalte venner. Så det er jo et dilemma for Jens dette. Men det at han har taushetsplikt, det gjør at han er så mye mer å stole på enn alle de kompisene i gjengmiljøer som tyster på hverandre. Så kan vi spørre, hva gav en slik analyse med utgangspunkt i scaffolding-prosessen? Hva får vi øye på ved hjelp av den? Det jeg har sett er at den tillater oss å se på guttene som intensjonale, som aktive mottakere, i motsetning til passive mottakere av omsorg. Det gir oss mulighet til å se guttene som aktive i det å gjøre seg større. Og så, i dette perspektivet, så er det ikke hele tiden hvem som skal bestemme som er oppe til forhandling. Ungdommen blir endret fra å være en som blir oppdratt, til å være mennesker som oppdrar også sine oppdragere. En endring fra passivitet til medvirkning. Det får oss oppdragere også at de er med på å skape miljøarbeidernes praksis. Hva miljøarbeiderne kan bidra med. Og det blir også tydelig gjennom disse momentene at den unge selv skal overta mer og mer selv etter hvert. Og miljøarbeiderne blir også gjennom det de gjør på en måte en formidler eller en oversetter av aktuelle krav til guttene. Altså den retter oppmerksomheten mot at guttene selv får hjelp til å lese kulturen og forstå hva som forventes av dem. Og så blir miljøarbeideren en drahjelp inn i konkrete situasjoner på mange forskjellige livsområder. Og så blir det selvfølgelig veldig mye lettere å stille krav til ungdommene når de kravene og forventningene forsterkes av andre voksne enn de som fremsatte kravene. Så kan vi spørre, hva slags
maskuliniteter kommer til uttrykk i miljøarbeidernes utviklingsstøttende virksomhet. Hvis vi spør hvilken betydning kjønn får i miljøarbeidernes samspill med guttene. Og selv om denne metaforiske begrepet scaffolding ikke har noe poeng knyttet til dette med betydning av kjønn, så åpner det veldig godt for å kunne se det. Det ligger til rette for og peker i retning av beskrivelser av utviklingsstøtte som både relasjonelt, personlig og kulturelt orientert, altså at dette med kjønn får betydning. Og når jeg tenker at det er viktig å stille et sånt spørsmål om hvilken betydning kjønn får i miljøarbeidernes samspill med guttene, så er det på en måte fordi miljøarbeiderne gjør tilgjengelig forståelser som er skapt blant annet av det offentlige hjelpeapparatet. Så de gjør gjennom sin praksis tilgjengelige forståelser om hvordan unge gutter kan være, som får stor betydning for guttenes egne utviklingsprosjekter. Altså forståelser som guttene kan velge å gjøre relevante for seg. Og det er flere forskere som snakker om maskuliniteter i flertalsform. Altså snakke om maskuliniteter og ikke om én maskulinitet. Og det er snakk om underordnet og overordnet maskuliniteter, og vi snakker om hegemonisk maskulinitet. Men det som jo hjelper oss ved å snakke om det i flertalsform, det er å se at maskulinitet er under forandring, og at det er historisk forankret. Så det jeg synes jeg ser gjennom denne analysen av alle miljøarbeiderne, det er at alle sammen peker ut og viser fram den tradisjonelle maskuliniteten, hvor mannlighet er knyttet til kroppsstyrke. Altså det miljøarbeiderne til Jens gjør, er det samme som alle de andre miljøarbeiderne gjør. Og det er nesten som om vi tar utgangspunkt i den samme logikken som vi finner i protestmaskulinitet, i gjengmiljøer, og det å være fysisk sterk og tøff, voldelig, stilles opp som en fordel. Så jeg vet ikke om dere har tenkt sånn noen ganger på miljøarbeidere som setter i gang masse fysisk utfordrende aktiviteter, at det er som om ungdommenes eller guttenes ulovlige aktiviteter skal kanaliseres over til noe mer vanlig og sosialt akseptert, noe lovlig. Og dette gjør jo miljøarbeideren til Jens, men det han utmerker seg med, som også noen av de andre gjør, det er at de ikke lar aktiviteten i seg selv være det absolutt viktigste, men han sier at det er det som skjer mellom oss. Og det er det som skjer mellom guttene, når han inndrar guttene i forhold til streite venner, som er det viktige. Og denne miljøarbeideren, han gjør seg også veldig tilgjengelig på telefon, sånn at når Jens er alene hjemme, så får faren hans av lange fravær fra hjemmet med jobbreiser, og gutten er engstelig for trusler fra det tidligere stoffmiljøet, så kan han ringe til miljøarbeideren, og han kan snakke om angsten sin. Han har vel også en sterk angst i mange situasjoner. Og miljøarbeideren tar det indre livet hans på alvor. Altså, han iscenesetter den tradisjonelle maskuliniteten, og da, som sagt, så bruker han den samme logikken som vi finner i protestmaskuliniteten. Men han lar altså flere forståelser komme til uttrykk. Det er ikke et enten eller. Han scenesetter både det tøffe og det sterke og det følsomme og nærheten. Og det vil antagelig være en mye bedre egnet måte å være mann på for tiden. Vi pleier vel å si at hvis vi skal kalle noe for hegemonisk maskulinitet, så er det for tiden kanskje den som rommer både det fysisk sterke og tøffe og det følelsesmessige.
Og utvikling er jo som sagt det å bli mer i stand til å inngå i nære relasjoner, både til menn, kvinner og gutter og jenter. Skal jeg bare avslutte med å si at hjelpeapparatet, det har jo selvfølgelig et problem når en skal gjøre noe for de vanskeligste. Når guttenes vanskelige måter å gjøre seg større på skal kanaliseres over til andre og bedre, mer vanlige og sosialt aksepterte, så er det veldig lett at det ikke blir tilbys et større handlingsrom enn det de har i protestmaskuliniteten. Og for de tøffe og sterke guttene så hadde det sikkert ikke slått helt an med den helt myke mannen. Men det er en fare for at der hvor de først og fremst inviterer og styrker den tradisjonelle maskuliniteten, at de legger vekt på en form for å være gutt på som etter hvert blir marginalisert i vårt samfunn. Denne måten å analysere på, det ga en innblikk i miljøarbeidernes, kan jeg kalle det, årvåkenhet for å oppdage guttenes egne prosjekter og guttenes egne ønsker for livet sitt fremover. Så det viser mye om hva den veiledede gjør når han skal gå opp sporet og ledsage en ungdom. Det gir ikke så mye innblikk i hva ungdommen selv gjør ut av veiledningen. Men jeg har et eget kapittel i avhandlingen som handler om guttenes prosjekter med å gjøre seg større, og der er det guttenes fortellinger som er grunnlag for analysen. Jeg var inne på også dette med disse forskjellige autoritetsformene. Jeg har også et kapittel hvor det er foreldrenes stemme som spesielt kommer til ordet, som jeg kaller for autoritetspraksis på hjemmebane. Men det er fryktelig vanskelig å bare snakke i en time. Det er vanskelig å snakke bare en time, det er et stort tema, men takker deg for den timen du har gitt oss. Jeg synes det er veldig interessant at det er noen som forsker på det her tematikken, fordi at folk som jobber med direkte med brukere har jo selvfølgelig en betydningsfullhet, en kjenner at den har i møte med de menneskene, men det er veldig ordentlig å få det presentert på en sånn måte hvor betydningsfullt det faktisk kan være sett inn i en metodisk forståelse og få støtte på det fra et forskningsbasert arbeid må være kjempegodt, tenker jeg.